Dagens nyhet her i God morgen Norge, så er det sammen med Arne Olav Grønbæk Hope, som er rullestolbruker, og Leif Arild Fjellheim, leder i Landsforeningen for ryggmarksskadde. Dette er en slags robot som kan få folk som er lenket til rullestolen opp og stå. Dere skal straks få vite hvordan den fungerer, men Arne Olav, veldig kort litt om din historie. Jo, jeg datt ned fra en tre på en hyttetur. Så opp igjen. Jeg hentet ned en ball, så knakk greien når jeg stod på, så falt jeg ned og knakk ryggen og pådrog med en såkalt ryggmarksskade. Så du er lam fra livet ned? Fra hoften og ned. Ja, fra hoften og ned. Ja. Og lenket til rullestol? Ja, lenket til avhengig av rullestol. Ja. Lenket, det var enig, det var dårlig. Du var en ung gutt den gangen, du er en ung og kjekk ut nå, men dette skjedde for 21 år siden. 22 år siden. 22 år siden, ja. Og nå er du 22. År. Og da blir det... Ja, han tullet med meg i stedet selv. Arne Olav, denne installasjonen du har på deg nå, vi må forklare litt hva det er. Du kan kanskje gjøre det, du. Jo, den består av en del små maskiner, kraftige. Det er jo en del sensorer involvert, og det er en svær batteripakke på ryggen. Og så er det jo skinn og LED som er satt i system. En sånn tverrfaglig løsning, kan du si. Og så er det en fysioterapeut. Han kommer jo med pakken nå. Du har med deg det? Ja, jeg må ha det. De to som står bak som da passer på at du kan bruke den. Og så vil sikkert mange lure på hvorfor har vi ikke fått sett deg i rullestolen din og reise deg opp sånn som du står nå? Nei, nå kommer jeg rett i studiet uten noe oppvarming eller noen ting, ikke noe tøyning eller noen ting sånn, så det er jo det å reise seg opp i kritisk punkt. Ja, så vi, for å være sikre på at dette virket, så måtte vi rett og slett få deg opp i stående. Ja. Hvor mye har du gått i det hele tatt de siste 22 årene? Ingenting. Jeg har hatt en del ståtrening. Når jeg var nyskadet, så gikk jeg på sånne fikserte skinner. Det er en helt annen type. Altså, dette er jo, så å si, vanlig gang med knebøy. Og du får den normale gangen, kan du si. Skal vi prøve litt, eller? Ja. Ja, kom igjen. Is it okay? Ja. Nå er maskinen på. Du kan bare snakke underveis. Ja. Hvordan føles det? Herlig. Jeg har ikke mer studio igjen. Ja, snu rundt her. Kjenner du noe når du går nå? Hvordan er liksom hva? Jeg har jo sensorikk i beina, så jeg kjenner jo at kneet bøyer seg. Og, ja, så har jeg jo den gode følelsen av å stå. Ja. Det er ikke så du står sutt veldig, veldig lenge og reiser deg opp igjen, så føles du litt sånn befriende. Ja. Ja. Så den følelsen har jeg. Og kom liksom litt opp. Du er jo en høyflatt mann, så endelig får du vist det også. Ja, ikke sant. Skal du gå tilbake, kanskje? Ok. Vi kan spørre Leif Arild her. Denne nyvinningen her, hva betyr den? Det betyr at verden går videre på ryggmarksskadefeltet også. Mm. Og utstyr som dette, da, det er jo en ny type teknologi som vi er veldig glad for. Dette kan hjelpe mange av våre medlemmer og ryggmarksskadde, og for eksempel pasienter til nyskadde da, i en rehabiliteringssituasjon på et rehabiliteringssenter. Så vi ser på dette positivt, da, som Arne Olav også snakket om, da, for du ser at du får god bevegelse både i kne og hofter, du får strekt ut. Det hjelper mot at du får strekt ut lungene, så når du ikke sitter i en rullestol, at du blir sånn sammenknepp. Du får opp blodsirkulasjon, for med dette utstyret kan du gå faktisk ganske lenge. Og du får også blodsirkulasjon i gang, da, så hjelper mot at du får bedre hud, du får mindre risiko da, for eksempel trykksår, for hele kroppen blir jo bedre. Og det er jo en logikk i det, og for kroppen sånn evolusjonsmessig over 170 millioner år, så er vi jo lagt for å gå. Og for eksempel folk uten ryggmarksskader også blir oppfordret til å trimme, så dette er en god sak i seg selv. Så jeg er veldig glad for at feltet går videre på dette feltet.
på dette området. Men altså, hvor vi i landskapet når det gjelder i forhold til pris? Hvem det mulig, hvis du blir innlagt på Sunnås for eksempel, et av disse... Ja. I forhold til rehabilitering av ryggmargskader i Norge så har vi tre senter. Vi har Sunnås, så har vi St. Olavs hospital, der har vi en avdeling for ryggmargskader, og Haukeland spinalen her i Bergen. Ja. Der har vi ikke dette utstyret nå. Og grunnen til det at det jo relativt nytt dette her. Og utstyret sånn cirka, det koster 1,3 millioner norske kroner, og da følger en serviceavtale med. Men det vil jo også legge beslag på fysioterapeuter på disse sentrene. Ikke sant? Så det krever ressurser, og det gjør jo stort sett alt. Men det som kunne vært en god ting, det var funnet ut av det, om dette her har noe forsøk og gjort en studie på det, og så eventuelt tatt i bruk på disse sentrene, ikke sant? Men da trengs det jo penger i det, men det likte med alt, ikke sant? Ja. For det strammer budsjetter. Men i disse samhandlingstider nå, der rehabilitering skal prioriteres og forebygging og alt det der, så burde det jo være absolutt en god ting for bevilgende myndigheter å sette på. Det var politikken i det, men altså på fremtiden, tenker jeg, for jeg litt interessert i det. Hvordan, dette jo en nyvinning, hvordan å utvikle dette på en enklere måte, at ikke du trenger så mye rigg for å få det til, og så videre. De begynte jo da med en militærutgave, nå har de utviklet denne da, så for salg for rehabiliteringsinstitusjoner, og så forsker de videre på i et femårsperspektiv på å lage en enklere modell da, for privatpersoner. Nettopp. Grunnen til at den ikke sendes til privatpersoner, det har med sikkerhet å gjøre, for det krever litt, ikke sant, så du ikke faller da. Men de holder på å utvikle en enklere modell, og denne snakken blir billigere også, ikke sant? Men likevel så blir det en stor kostnad det også, så vi vil jo få problemer å få det hvis vi skal kjøpe det selv, ikke sant? Og da har vi et sånn hjelpemiddelsentralt spørsmål der hjemme nå. Men det var politikken igjen, la vi ligge akkurat nå. Du, Arne Olav, apropos det, nå har du jo, du hjelper deg med deg, men føler du deg trygg? Ja. Er du redd for å falle, liksom? Nei, denne maskinen jo sånn selvstående på en måte. Jeg har sett denne maskinen gå av seg selv. Ja. Så når den går på en måte, så får jeg jo veldig mye avlastning i framdriften. Ja. Det går kjempefint, ja. Men merker du dette med som er liksom det å komme opp av en sittende situasjon, at du, liksom det med lunger og blodomløp og den type ting, at det blir satt i gang? Mm. Det er en, som jeg sa tidligere, en befrielse å komme seg opp og, og stå her og snakke med deg i samme regjering. Han kan jo gå med krykker når han er med den her. Ja. Det har han gjort også, da. Det er en øvelsesak, du må kanskje øve deg litt grann. Ja, det er tre ganger nye i denne maskinen, så det... Ja, tenk på det. Ja, det er ikke lenge siden. Se deg i stående posisjon. Ja. Du, Stella, har du prøvd, eller? Jeg har en stiv ankel til tidligere motorsykkelulykke også, før den ryggmargskaden, så jeg er liksom ikke godkjent til dette her. Du er ikke i målgruppa, som vi sier. Det er for demonstrasjonen, men jeg hadde klart det. Ja. Jeg har også en jente som har brukt dette her i Norge, og sett Siv Jorunn, som er landsforeningen, hun demonstrerte det på St. Olavs hospital nå nylig. Så hun har med meg også en backup her i tilfelle, han er karen her. Så for lenge, men det gikk bra. Arne Olav, hverken datt eller så for lenge. Han har vært en strålende gjest for oss her i God morgen, Agri. Tusen takk for at dere kom, alle sammen. Thank you. Takk. Peter? Ja. Fantastisk å se. Vi skal snakke om sommerjobb.